Hei, velkommen til min drivhus og hage. I dag jeg starter sesongen. Sesongen for meg, det betyr at å vaske drivhuset, den jeg har allerede gjort. Og så nå jeg skal ta i bruk tre av disse bedene. Jeg har fremdeles litt salat her. Det er vintersalat, men jeg hadde jo salat hele vinteren. Men det er jo allerede begynt å sette seg i blomst, så jeg tror jeg vil bare spare dem for å ha litt frø. Og så skal jeg så noe annen type salat, og litt spinat og forskjellige grønnsaker. Bruker drivhuset kun å dyrke grønnsaker, blomster, og resten jeg pleier å plantere dem ut i hagen. Når jeg tok ut agurkplantene, så jeg renset godt jorden. Men nå jeg skal fylle litt med gjødsel, og så litt grønnsakerjord, og så blande dem godt inn, og så etterpå jeg skal så litt salat og forskjellige grønnsaker. Her i bed nummer 2 sådde jeg reddig cherry bell, og så litt rucola i enden, fordi reddiken jeg skal ta ut når jeg skal plantere tomatene, men også rucola det er kjekt å ha hele sommeren, og så det ligger jokur i enden. Vintersalat, men det allerede kommer knopper. Så jeg tenkte å ta, eller prøve å ta litt frø, for det er steindyrt å kjøpe disse frøene fra butikken. Og så her jeg skal plantere seteløk, og så litt persille i enden, og så en rad med dill. Seteløk, det er jo hard og litt glatt på overflaten. Med disse, som dere ser, det er jo inntørket, og den er ikke god. Kanskje de kommer opp, men du bør ikke sette den ned i jordet. Så disse skal bare kaste ut. Det er lurt å vanne litt jorden før du så, fordi det jo hjelper litt med spiring.
trenger ikke drivhus for å få litt vårløk på bordet senere i sesongen. Hvis du har en stor krukker, så du kan plantere rett og slett en krukker. Løk trives jo i fleste plass rundt om i landet. Bare finne en god plass, så det brunsneglene finner ikke. Også de vil ha litt sol. Hvis du tenkte å plantere litt løk ut i frilans, eller i en krukker og ha på terrassen eller utenfor huset, så bør du avvente litt, minst i begynnelsen til mai. Løk tolererer ikke frost. Lykke til dere med dyrking av løk, og snakkes i neste video. Ha det bra!